Hva er det dere lager? Lager ei dør. Hæ? Til vedboden. Åja. Ja. Med hjertevindu. Baby, I can't make a move like a child of star for love. I've stayed there as long as I have to. I'll cry a river of tears that flow. Og det jeg anbefaler alle badere å gjøre før de skal begynne å bade, det er å ta ut mobilen fra lomma og så legge den ifra seg. Og det her, det blir jo da årets første bad. Jeg har ikke badet i år. Det var forfriskende. Men det er vel ikke gjedda her? Det finnes vel ikke gjedda her? Nei. Jo, jo. Og en hoggorm da. Ja. Og hoggorm også. Det er bare at du bare får hoppe ut i det. Hvis du føler at det er ikke nok sol og ikke været godt nok, så du bare hopper ut i det og bader. Det er sommertipset fra Raymond. I'm gonna make you cry all night. I'll cry a river of tears that flows to the sea. Baby, if you run away, baby, if you leave. I got to give it up. Give it up to me, baby. Sommer. Jo, takk i like måte. Jeg har koset meg veldig her. Så bra! Ja.